en saftig porsjon regn, pasninger mellom rødt og grønt, et gult kort og en første omgang hvor sjansene fikk ta overhånd. Det var med andre ord i kveld duket for en til dels forrykende match mellom Kvikk Halden FK og tabelltieren Drøbak Frong 2 på en grønn matte, et knapt øyekast fra Drøbaksundet. Dommeren blåste i gang kampen, og Kvikk hadde kun ett mål for øye. 3 poeng. Kvikk Halden tok fort overtak i kampen og bombarderte den blåkledde keeperen til Drøbak. Først ved Ole Morten. Dardan Mehmeti. Ole Morten igjen. Og igjen. Igjen. Så var det Mats Olavsen sin tur. En Kvikk-spiller. Men det var først i det 24. spilleminutt at Kvikk Halden endelig fikk uttelling. Flott pasning, Mats Olavsen. Alene mot keeper. 1-0 til Kvikk. Like etter prøvde Per Herman Puk seg på en susare. Mens det var Faton Hoti som med god hjelp fra Drøbaks blåkledde som fastsatte 2-0-ledelsen. Like etter var Mats Olavsen igjen på plass innenfor 16-meteren. Corneren som fulgte satt Lukas i den høyre hvite. I andre omgang kom Drøbak igjen inn i kampen og prøvde seg på vår sande. Men til ingen nytte. Kvikk Halden fortsatte å presse, og etter flere skuddforsøk var det endelig Ole Morten sin tur til å teste nettingen. 3-0 til Kvikk. Resten av kampen var derimot sjansefattig. Regnet trengte seg på, og Kristoffer Solvang smelte til med en tupp. Kampens siste kvarter ble rundet av med en fremvisning av vår nye nykomling, Benjamin Jakob.